Jeg har fått meg en vintage lampe, men jeg kan ikke bruke den fordi stikkontakten er fra steinalderen, så det må vi fikse. Det første du gjør er å klippe av det gamle støpselet. Så åpner vi det nye støpselet, og her er det også tre skruer for kabler, men vi har bare to på ledningen her. Så måler jeg opp ledningen mot det nye støpselet for å se hvor mye av den ytre isolasjonen jeg skal klippe av. Skjær av den ytre isolasjonen med en tapetkniv, og jeg er veldig forsiktig med å ikke kutte den indre isolasjonen. Så setter jeg inn ledningen i hullene som vi nettopp har tatt ut skruene til, for å sjekke hvor mye av den indre isolasjonen jeg skal klippe av. Da kan vi fjerne den indre isolasjonen med vår trofaste tapetkniv. For at kabelen ikke skal fli seg opp, så er det viktig at vi tvinner den før vi setter den inn. Så fører jeg kabelen inn gjennom bakdelen av støpselet, og så strammer jeg kabelstrammeren, som er den her. Så skruer vi på skruene, og så tar vi på dekselet og skruer på den siste skruen. Boom!